vad heter Gedeberg och Flugstad, så jag på svenska heter Gedeberg då, som hade en annan plats i vårt jävligt i Karlstad i år, och var sjunde man i Vinneby i fjol. Det får se på en svenska vi har i fältet, märker att ingen helt annen heter Gedeberg. Han kommer ut som tre av Henrik Gedeberg da. Alvor Dystud, elvrumføreren, i sin golf som gikk et hjelp, han gikk rett til alternativen. Der er Benjamin Eriksen, ringsakerføreren. Ja, det är det jag kan säga om, för vi tar det här och skorrar och hör att jag måste höja på vinsten. Det är en av de som är på någonting. Ja,
norsk ungdom som kjører fort her bak Øyvind Hansen. Han en veteran, vet du hva, mye ungdom bak her, så dette tyder bra. Ja, om du tittar lite bort i listan också när du tar inn om er som tar på en ganske intervju med Vestland. Ja, det stiger. Nå må du gjerne lese av din start, altså. Hei, Roger, du møter Ronny Rudd, Oslo Aremark, Info Korsa, Trygghoff, en av favoritten, Vann og Bofferti, Kjell Gunnar Skottan, Grønland, Markus Johansen, Trøkstad, Erling Gutt i Florida. Det Trygghoff som er redd etter Trygghoff, foran Kai Roger Lund. Det Trygghoff, en veteran, der ser han der Trygghoff, ligger seg i teten, det Kai Roger Lund går ut i andre spor, får følge av Olka Kjøren, Erling virkelig der ute. Det er også et svart flagg ut der, og det er Markus Johansen. Oi, du tittar!